tenke på. Så, så, Alva. Ikke la fantasien løpe helt løps med deg nå, da. Du, husker du det? Vi kan ikke drive oss alle til vanvitt med den spørringen din. Det var visst ditt og visst, alt var visst og visst. Gjør du det visst jeg vil, så må du huske det. Jeg husker den gangen Leonora ble helt kul i rumpa sitt. Snart ferdig med sesamfrø og alt mulig. Ja, jeg er sikker på at oppskriften til farfar har tiden man kommer til å vinne. Leonora? Ja? Kan jeg spørre deg noe? Spør vekk, Alfa. Må du ikke spørre deg helt vekk? Jo, hvis du ikke hadde malt den stolen gul, hva hadde du gjort da? Da hadde jeg kanskje malt den grønn. Men hvis du ikke hadde grønnmaling da? Ja, men jeg har jo gul maling, Alfa, så jeg behøver ikke å tenke på det. Det er jo den jeg vil bruke. Men jeg må tenke på det, bare på grunn av hvis. Ja, du må da ikke tenke på det, Alfa. Jo, jeg må det. For Leonora, hvis du ikke hadde malt den stolen i det hele tatt, ja, da kunne den vært like god å sitte på for det. Ja, men hvis jeg ikke hadde malt den, så hadde den jo ikke vært så pen. Nei. Men om den ikke hadde vært så pen, da, da kunne jeg ha sittet på den for det. Ja, men jeg vil at den stolen skal være pen, Alfa. Jeg liker å ha det pent rundt meg, ellers så blir jeg helt sprø. Ja, brødet mitt er i alle fall helt sprøtt, utenpå. Nora? Ja? Hvis du blir helt sprø, hvordan blir du da? Hvis jeg for eksempel blir helt sprø av all den spørringen din, Alfa, ja, så kunne det hende at jeg malte deg helt gul. Leonora? Ja? Hvis du hadde malt meg helt gul, hadde jo ikke det gjort noe ting. Jeg er jo helt gul fra før. Leonora? Ja? Hvis du hadde malt meg helt gul, da, hadde jeg blitt enda gulere enn jeg er nå, da? Åh, Alfa! Alle tiders kjempegrei og ikke forstyrre meg mer. Men la meg få stå her i fri og ro og male denne stolen gul. Hvis du kunne det, Alfa, så kunne jeg om noen minutter sette meg ned og spise brød sammen med deg og Tidemann. Å ja, hvis vi kunne det, da ble jeg glad. Ja. Leonora? Ja. Jeg er noen minutter. Nora? Ja. Hvis du reiser opp nå? Ja. Da er du blitt helt gul i rumpa, altså.